Allerede før Lydverkets aller første sending hadde gått på luftet, så fikk vi klage fra publikum. Fordi Siri og meg sa i et avisintervju at vi skal ta all musikk på alvor i dette programmet, og black metalen. Og i et brev som kom så står det: er det ikke nok djevelskap i samfunnet, vold, narko etc., uten at NRK skal bygge opp om satans krefter? Og dette er litt representativt for den gjengse oppfatning som er av black metal der ute, men virkeligheten er langt, langt mer nyansert enn dette her. Faktisk så er black metal en av de fremste kulturelle eksportartiklene vi har. Norske black metal band selger hundretusenvis av plater i utlandet. Noen butikker merker til og med hyllene spesifikt Norwegian black metal. Vi har møtt fem av verdens ledende black metal band. For dem handler denne sjangeren om å uttrykke en helt spesiell følelse. Black metal-feelingen er helt klart religiøs for min del. Det er det som får folk til å reagere med fakter, reagere med å føle intens smerte som man igjen kan døve med, en slags selvpåført smerte. Det er opphøythet, og det er nedtrykkelse, og det er en forside av en medalje, og det er en bakside av en medalje. Has something to do with emotionality in the music, a certain feeling. Like when you talk to black metal fans and also to black metal musicians, they will always go on about like, yeah, it has this feeling of, or it has the right feeling for me. It's dealing with something which actually touches people's souls or inner emotions. Man går etter det som beveger en. For noen så kan det være ting og veldig lystig karakter, at det er det de trives med og føler seg hjemme med. Mens for oss så er det noe mørkere og dystere. Det har jo gitt seg ekstreme uttrykk i alle mulige retninger. Så uten meg hjem så tror jeg nok at jeg vet ikke om jeg hadde vært her nå. Vi driver med aggressiv musikk, aggressionsforløsende musikk. Det var jo helt underground, det var jo kanskje et par folk som lagde sånne fanziner da. Og de virkelig levde og åndet for det de gjorde liksom. Når du driver sånn i grenseland som det vi har holdt på, så og du møter likesinnede, så blir det veldig sterkt. Det var jo en grunn til at de få folka som holdt på med det kom sammen, og det var at de likte sånne ytter som ligger helt på grensa. Men vi var jo inspirert av masse filmer som på den tida var jo totalt forbudt i Norge liksom. Alt mulig sånn. Det er jo en grunn til at de folka kommer sammen. Hva slags filmer var det? Det var jo splatter-filmer og sånn, ikke sant? Zombie-filmer, splatter-filmer, horror, gore. En av de tingene som gjort meg legendarisk er vel den kombinasjonen livsstil-musikk, hvor andre har mer kanskje sånn hobby-syn på musikken, så har liksom livsstilen egentlig vært veldig viktig også. Samtidig at det er et veldig 100% kompakt uttrykk. Når jeg går på scenen, så er det ikke sånn at det, ok, nå skal jeg spille et stykke teater liksom. I det hele tatt, fordi det som skjer på scenen, det er en del av meg. Og det er derfor meg har vært så viktig for meg også. Jeg
går ikke liksom, åh, fy faen, nå må jeg på jobb, for nå skal jeg gjøre den der jævlere teaterstykket der, ja. Uff, det, sånn fungerer ikke det hele tatt. Det blir bare et ekte uttrykk for en del av personligheten din. Definitivt. Så når du kutter deg, eller når du blir kuttet opp, eller whatever, det er... Det kunne du nærmest gjort andre ganger også, så det ikke bare... Nei, men da misforstår du, for det derfor meg så fint. Nei, men altså, det en del av det ekstreme uttrykket, ikke sant? Og det... Faen, du jo tosk hvis du gjør noe sånt på grunn av image. Faen, helt idiot du gjør. Bare for å forvirre litt her, så ser du at jeg har et morbid pose, så vi Vestby. Hvis vi Hank Williams, så moderne black metal, det Garth Brooks. Venom, som det heter, coined the phrase først, med å kalle musikken sin på en måte black metal. Ennå det egentlig var litt sånn rock'n'roll på 45, med litt satanisk staffasje og fannivoldskhet rundt det hele. Og maner fram en aura rundt bandet som spesiell. Og som kan virke okult, det må vi si var fellesnevneren for black metal på 80-tallet. Det førte vi videre på 90-tallet, mens musikken ble mer homogen. I starten så var vi et musikkpoliti, vi kunne fryse ut band. Det en ganske absurd situasjon. Hvis vi ikke likte noe, så kunne vi bare ha en generell holdning, fordi vi var jævlig få. Hvis holdningen var at et av det bandet sugde, så var det bare sånn at da var det vanskelig for det bandet å komme igjennom. Ja! Det låter helt fucked up, men det var noe en gang sånn. Hva vil du også si rundt det miljøet? Nei, jeg vil vite hvordan det miljøet var, og hvordan det påvirket musikken og hele pakka, liksom. Øystein var jo alltid på den globale baggen. Han hadde ikke nødvendigvis noe respekt for at det var mange norske band som plutselig på en gang begynte å interessere seg for å spille black metal. Han var like hypp på å gi ut plater, for eksempel, eller ha kontakt med absolutt hele verden. Da snakker vi om han var henrykt hvis han fikk kontakt i Kuba eller i Sør-Afrika. Men vi så jo ganske tidlig at det var del band som hadde potensialet, som på en måte virket som de var inspirert av mye av det samme bandet fra 80-tallet. Og da ble det rimelig likt i utgangspunktet. Det på en måte litt som en sprint. Alle starter. Og når du har de 10 første meterne, så ligger de fleste ganske likt, men så begynner det å spre seg ut. Det tror jeg naturlig for de fleste sjangere som skapes. Du flink til å prate billedlig. Dette bare trening. Litt av opplegget mitt med Satyricon, det har ikke dreit seg om å skulle være bare et viktig black metal band. Det skal være et viktig band, period. Bortsett fra at Frimurelogen Norge er basert på protestantisme, så er vi ganske like faktisk. Det er det. Det er drives av kraften på, liksom på søken etter det suverene mennesket, da. Akkurat som de. Og ringer har vi også, og vi har spesielle håndtrykk. Så er du drevet selvfølgelig av liksom, en fientlig holdning overfor religion. Altså, det er liksom sånn der... Ja. Det ligger jo egentlig i elitismens vesen å ha en sånn holdning også. Man skal jo styrke individet som et enkelt individ, og ikke dyrke det kollektivistiske. Sant? Det trekker jo ned i stedet for opp. Yeah.
Jeg tror kanskje man forstår hvor spesielt det var når man tenker tilbake på det. For når man var liksom en del av det, så var man så jævlig midt oppi det. Og det var vår verden, og den andre verden, den var bare rar, sant? Og sånn er det jo gjerne. Sånn at, men det er klart at med litt sånn perspektiv nå, så ser jeg at det, den livsstilen vi levde, og tingene vi holdt på med, da, var det ganske drøyt, egentlig. Men jeg mener at jævlig mye av det var ekstremt positivt. Altså, det var sånn, hver gang det kom en ny skive, så visste du at den var sinnssykt bra, og det var en helt sånn vanvittig inspirasjon da, for alle andre, til å bare skulle overgå det. Da. Så det var jævlig sånn kreativt, stimulerende, med den sterke konkurransen og den prestisjen, ikke sant, som var der den gangen. Og presset også folk helt klart til å gjøre sitt aller, aller ytterste, eller så ville du ikke ha noe der å gjøre lenger. Det var veldig striks på den tiden, og det var i hvert fall veldig sunt i forhold til at black metal-scenen i Norge fikk en veldig, veldig bra start. Da. Veldig høy kvalitet på de tidlige utgivelsene. Det var veldig viktig i forhold til at man skulle få et så sterkt fundament som man siden har bygd på. Hvem var størst først? Var ikke det oss? Hva for noe? Hvem som var størst først? Jeg tror faktisk at med første M-prosjektet, og det var vel den som var det nærmeste du kunne kalle en sånn internasjonal suksess da, sånn sett, som faktisk kom ut og som ble liksom i hvert fall blant de aller første. Ja, vi skal jo ikke glemme Blazing the Northern Sky og Det Mysteriet om Satanas med meg. Den kom mye etterpå. Den ble spilt inn på noe av det samme tid. Nei. Jo, han ble det, altså kom ut mye senere. Jeg vil si at black metal i stor grad er et bygdefenomen, altså. Notodden er et såpass konvensjonelt samfunn at det er jo perfekt grobunn for et opprør mot det bestående. Så altså, det har vært stor inspirasjon i det. Det har helt sikkert inspirert mange av oss, og det så vi jo ganske tidlig egentlig, selv om vi var jo ikke så gamle, men når det først tok av litt det med den formen for musikk, så inspirerte jo det ganske mange rock- og metalband rundt omkring i Norge, tror jeg, og ellers også, for man så faktisk an at det gikk an å komme fra Norge og få platekontrakter og ja, faktisk holdt på musikk da, på det nivået. For oss har det jo vært et liksom grunnlag for et levebrød siden vi var 16-17 år gamle, liksom. Slik kan et gutterom se ut i dette tungrock-miljøet. Det var i utgangspunktet veldig få aktører som holdt på med den musikksjangeren, og media skapte jo en masse myter og egentlig en masse symbolikk
masse knagger å henge dette her på. Så det er litt ironisk at det har nesten blitt læreboka for neste generasjon av black metal kultur da. Mm. Det er liksom den mediehypen. Selv når det sto på som verst liksom, så jeg kan i hvert fall ikke huske noen samtale med noen som sa at ja, dette her skal vi utnytte liksom. Altså folk bare fortsatte som før, og de fleste syntes det var sinnssykt irriterende med de oppslagene. Altså det eneste positive oppi det var at det var mange heftige kirkebrandbilder som var liksom verdt å kjøpe et par aviser for. Men det var ikke noe mer enn det. Nei, det var ganske irriterende, fordi at i kjølvannet av dette så vokste det opp masse band som ville spille black metal, ikke sant? Som gjorde det fordi, oi, det var fett, ikke sant? Trodde de. Men de forsvant jo etter hvert når dette her ikke var medie-hype lenger, ikke sant? Og bra er jo det, men jeg synes det var så jævlig fett, ja. Nei, det var ikke noe fett for oss, for vi hadde jo, det var jo oss det gikk utover, kan man si. Det var jo våre medlemmer som døva. Hvordan folk er det som egentlig blir tiltrukket av det miljøet her? Det kommer veldig an på før og etter pressehype og kirkebrand og slike ting. Fordi når vi begynte med det, la oss si, veldig tidlig 90-tall, så var det vel mer at vi hadde vært i ekstrem metal-scena lenge og alltid blitt oss som metal, og vi hadde funnet noe rimelig ekstremt som vi passet til. Men det var ikke snakk om at det var noe full livsstilspakke for det. Det måtte vi på en måte lage selv. Det ble litt ikke noe ferdig konstruert Lego vi kom til. Men kun 4-5 år senere så var det jo slik at når større plasselskap som Nuclear Blast og slik kom på banen, så var det plutselig det hadde blitt en industri, og det hadde blitt en plattform for mange unge og svisje rett inn i. Det hadde veldig mye å si med det at det var en ferdig look for ungdom, akkurat som i punk-tida, liker å kle seg ut. Faen, det er jo ikke en jævla ungdomsopprør med black metal, og det som er veldig viktig å poengtere er at black metal skal ikke være noen sånne gruppe sånn som punken var, et opprør, en bølge. Det er hver mann for seg selv. Det er ikke noe sånne alle for en for alle. Det er individualisme overfor alt, og det er dessverre en barnslig egoisme. Og nå banner jeg for mye, så nå må jeg gå og tisse igjen. Jeg er fra Danmark, og jeg har rejst hele vejen heroppe for at komme til koncert. Er det ikke toft? Det synes jeg bare. We'll be right back.
Musikken til Dimborg er vel mer andre generasjons black metal, men vi er på en måte første generasjons folk. Tenkende. Vi er mer som annen generasjons black metal, som, så det kommer veldig mye unge folk og ser på oss, men det varierer veldig fra land til land. For eksempel Tyskland så kan det komme en fyr på 65 år og bart liksom. Og jeg tror ikke det noe sånn spesielt på en måte nå lenger, men det var kanskje det før. I hvert fall overraskende for oss da, som i begynnelsen når vi ikke hadde turnert så mye, at vi så jævlig mye forskjellige typer mennesker da. Og da skjønte vi da at kanskje vi har noe i musikken som tiltaler et større spekter av folk da. It is a subclass, of course, of metal. It isn't probably as big as you have the traditional bands like AC/DC, Iron Maiden, and things like that. But being a subclass of metal, it is actually, it has developed into something which is now very much established. It draws a lot of audience, it sells a lot of records, and you have bands like Dimmuborgir, like, well, what you have, like Emperor, or you have some bands which are still more underground, like Darkthrone. They do have their audience in Germany, and they are big enough to be recognized and actually take up a lot of space in our magazine, too. Er ganske så rett på sak. Kan virke destruktivt for enkelte, men for oss er det jo en konstruktiv ting da. Vi har med tekster som omhandler ikke direkte hat, men altså misnøye med det menneskelige intellekt da. Det er ikke bare kristendommen som får pest i jorda, liksom. Det er all mulig slags organisert religion. Du har liksom fått en hjerne, du har født med en hjerne, og da kan du faen meg bruke noe liksom, i stedet for å la andre bruke den for deg. Det er en del folk som mener at liksom, vi er blasfemi mot det de gamle bandet har gjort. Da. Det er fordi vi har valgt å gå kanskje et litt annet steg musikalsk sett. I stedet for å kjøre tradisjonell black metal, så kjører vi mer blandende stiler som heavy metal, thrash metal og sånne ting inn i det vi gjør. Live og sånn så blir det veldig mye synt. Og det er jo tabuord i visse andres, eller andre kretser. Da. Melodier du kan nynne på, hva er det som er svart med det? Altså, noen av det, du får den der feelingen at du, folk som danser litt sånn, kliner litt, og fy faen, jeg blir, faen er black metal med det, og det er jo helt borte hele konseptet, da. Det er stygge, ekle, kvalmende konseptet med black metal, som for meg er black metal. Ja, du tror ikke det er en beat som liksom går sånne ting, liksom sånn, la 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 la, vet du. Jeg tror veldig mange som fikk et snev av black metal feeling tenkte at tidlig og primitiv black metal er ikke egentlig nok, så vi må legge på denne atmosfæren vi har et sneva inni oss, som anslag av synt og mer melodiøse trekk opp allerede, simple, trukne rifflinjer. Og da mener jeg at det er halvveis misforstått. Men nå er det jo også slik at vi lager brød, og de andre kan godt lage kake, altså. Men man blir lei av kake også. Så vi lager kneip. Spørs hvor lenge han står i åpen. The black metal scene, of course, is somehow stagnating in a way, but on a high level. These bands are here and they're not going away. When a new Darkthrone album, for example, comes out, people will just rush for it, go for it, and they want to hear it. And of course, Darkthrone will give them
what they want to hear because they are probably the most traditional band. Then you have other bands who have broadened their musical outlook on life. They've included other genres, like some bands have decided to put in electronical elements, some have decided to go more classical heavy metal, some have now included death metal ingredients. So I think the scene has broadened a lot. Det synes jeg kanskje det viktig da, at utforstående vet å anerkjenne at i motsetning til norsk pop for eksempel, så har norsk black metal et helt unikt sound. Som enhver amerikansk 20-åring som black metal-fan umiddelbart gjenkjenner. Altså, det er det norske soundet, liksom. For min del så har det jo vært kjempekonstruktivt. Og det tror jeg, når vi ser på våre fans, så på en måte den opplevelsen de får når de på våre konserter, så vil jeg jo absolutt si at det noe konstruktivt. Og det tror jeg at den musikken vi har lagd og sånne ting, har gjort masse for folk, ja. Sånn som sikkert like mye som ja, band som vi har hørt opp igjennom har gjort for oss, liksom. I would think by now it is an established genre of metal and is probably one of the most successful musical exports of any country in Europe to the rest of the world. Så det jævlig viktig for sånne som Darkthrone og Mayhem og Immortal og Cyclone og Thorns og en ny generasjon av band som Cold og sånn, at alle vi nå har en jævla stor bevissthet rundt å holde grepet. Black Metal 2003, det Mayhem. I løpet av sommeren skal vi studio spille en oppfølger til Grand Declaration. Og da blir noe verden ikke har hørt maken til. Det kan jeg skrive det på. Vi er eliten. Vi er top of the line. Ikke sant? Det vi som hedder sjangeren. Ikke skryt av hjørnet. På Hate Them-skiva som kommer nå, så er det det. Vi skal jo la det stå på skiva hvor lang tid vi har brukt på den. Fordi at det vi har alltid vært kjapp i studio, for nettopp for å beholde feelingen. Der står det, recorded and mixed in 26 hours, ikke sant? Vi gjør det kjapt. Kjapt. Trygt og billig.